Hei, og velkommen så mye til den store utviklingsdebatten her i Arendal, arrangert av 29 bistandsorganisasjoner, alle de dere ser her, for å få utviklingspolitikk opp og fram i valgkampen. La oss få det til å bli mer populært enn brunost. For det har vært urovekkende stille rundt utviklingspolitikk, til tross for at Norge bruker 30 milliarder kroner årlig på bistand og utvikling, og vi står for over 3% av det globale bistandsbudsjettet. Til sammenligning står vi for 0,6% av det globale BNP, selv om vi er veldig rike, og 120 land i verden har flere folk enn oss. Så vi har innflytelse, vi bruker mye penger, vi bør snakke om hvorfor, hva og hvordan. Vi skal konsentrere oss om tre temaer. Vi skal snakke om klima og mat, om likestilling og en feministisk utviklingspolitikk, og egeninteresser versus utviklingsmålene i utviklingspolitikken, og spørre hvor vi er på vei. Med oss har vi et engasjert politikerpanel som jeg skal introdusere etter hvert. Vi har også to innledere. Vi har Kisilu Musya fra Kenya, og Laila Baker fra, hun er flytt inn fra Jordan, jobber i UNFPA. Først ut er Kisilu Musya. Han er bonde fra Kenya og har kjent klimaendringene på kroppen lenge. For 7 år siden så møtte han den norske filmskaperen Julia Dahr, og sammen har de laget filmen Thank You for the Rain, den prisbelønte filmen Thank You for the Rain, som jeg tror han skal vise et lite klipp av her, om hvordan han og familien, bygda og folket der tilpasser seg klimaendringene. Musya, stage is yours. Hi. I'm Kisilu Musya from Mutomo, arid land, eastern Kenya. I'm a proud farmer and a father in the same area. And despite the fact that challenges are there to fight back my efforts, challenges like excessive droughts, crop fail, dying livestock, walking long distance, fetching, looking for water. Also lacking money for supporting my family. And despite all those, I still remain proud in my family. Seasons to me became again, started growing against my wish, like, unlike what they were before during my childhood. Season used to be very much promising. We had enough for families. We had enough also for feeding ourselves and sell extra for supporting other things. But this is not what is happening with my family. I take this chance to introduce my family to you and the fact that it was a scene where, after waiting for some months, expectantly waiting for rain, too late it came, where we celebrated very much in the beginning, thinking it has brought blessings to my family. But then welcome to see what happened with the sow.
Now the rain is coming. It won't take half an hour to reach to arrive here. Yeah. Very happy because of the rain. I've got a lot of water. Even in Julia, he's very happy for the rain. As you could see in the beginning, we had 5 minutes of happiness that the rain is coming to relieve us from the warm temperatures, to bring water for us, and the children were enjoying. I and my wife, we also enjoyed it for 5 minutes, expecting blessings are coming. But it turned everything upside down to us, abruptly. The roof was damaged totally, leaving my family with no house, totally. Yeah, but all in all, I never gave up. I pursued and went on searching for where can I get information, enough information to support my farming, but because I knew it is through farming that I can surely maneuver my ways of surviving in that very place. It was through my tracing I came across Farmers Field School, and I applied and I was accepted. It took me 1.5 years. From there, with the knowledge now, I remembered my community down and went straight to them. It was through the session where I came to understand more about climate change, how it came about, how more it is advancing, and the challenging brought about by the climate change. I become an enemy to it, surely. And that I decided to mobilize people to fight against it. That is why I went straight to my village and requested, and I went on requesting farmers to come together and start discussing more about new ways of farming, that are friendly to our environment, also introducing tree planting to among our activities. And to keep the community touched to the project, I had to introduce short-term enterprises like simple irrigations, using our hands, planting short crops which needs not that much rain. That is what I'm trying to mean. Yeah, and then long-term ones like tree planting, which in turn will call back our climate. And
actually with this new approach showed me a positive attitude. At first, I moved with one group which had 30 members, where we set we had a program of learning, where we were to meet once per week, and we moved on well for almost a year. From there, I could read from my community that they needed only person to direct them. They needed only person to stand in front and show them the way to do farming. And I start growing proud because I knew farming is very important. And without farming at our country, we take it as the backbone of our country. Farmers are very essential for human beings because every time we need farmer in one way or another, we need products from farmers. In the morning section, we need tea. At times, we need meals. They all come from farmers. So farmers are kings, for that matter. Our work went on spreading. And setting that one group set an example, and other community decided also to form some groups to do the same, to follow what we are doing, because they saw now we are investing more than we have been doing there before. Introduction of this simple irrigation, surely planting vegetables and that of you, gave the community balanced diet, that matter. My dreams are to mobilize everybody to see the sense of joining. Looking forward to see after 10 years how far we will have gone, and I think we'll have uplifted our living standard and did it to a degree of supporting our nation. Hence, reducing this type of dependence, because I know through this we can depend on ourselves, farmers, without becoming a burden to our leaders. Thank you very much, Casilio. Finally, do you have a recommendation for these engaged politicians that are listening to you right now? What they should do, how they should tackle the climate change, how they should help you tackle climate change? Yeah, the most important thing is to understand what it is and what it means by climate change. To understand also that it is a wide obstacle and it needs everybody's information. It is calling for everybody to participate. It's a matter of understanding it and then decide whether to join. If I were to advise, I can say, let's all join. Let's all join. By all means, that is what I can advise. Let's all do it. Thank you very much. And our next speaker is Laila Baker. She is a Palestinian-American humanitarian worker. She's been working all around the globe, but mostly within the Arab world. She has also spent 2 years working inside Syria from 2012 to 2014. And she will talk about the importance of gender rights and equality in development and humanitarian work. And we also welcome a challenge to our politicians from you. So thank you very much. Hi, Norge. And a very good afternoon to everyone here. I have to say that it's not only an honor and a privilege, but when I was asked to speak here on gender equality and sexual and reproductive rights, I thought, what does this group of very evolved people with a fantastic history want with an American Palestinian woman?
neither one of my cultures is exceptionally good at this at the moment. So over the course of the next 7 or 8 minutes, rather than speaking to you from the perspective of where my heritage comes from, I'm going to talk to you a little bit about my experience as a professional within the UN system, as a woman myself, and to someone who has a few reflections that I hope will be beneficial to you on the development front. Norway has always been such an incredibly engaged, wonderful member state to work with. Not only is it easy to talk to, I mean, you all giggled when my opening sentence. I don't get that very often when we dialogue with member states. It's always a very serious discussion. And it's always a very humble one. So even when I was talking with colleagues today and saying, you know, what could I possibly offer this group? There was a lot of engagement with me saying, well, you know, we come from a very good history. We have had a lot of civil society engagement around the issues around sexual and reproductive rights, and we've come a long way. But as things evolve in the globe, it's no longer just about Norway, and I think this is probably the crux of the matter here, is that we don't live in a bubble anymore. Whether I come from the United States or you come from Norway or wherever we live, there's a lot more global engagement. And so as I was thinking about some of the points, I also asked a little bit about where Norway's engagement has been in terms of the funding that you have provided for some of the development responses. And a lot of people gave me the same reflections that I had over the course of my 23 years in development. And that was that Norway was very good at supporting the foundational elements of equality: good health care, good educational system, good social welfare. And that was whether it was in Norway or whether we were dealing abroad. That's an incredibly important entry point as far as I'm concerned. If you can work through those social welfare systems, then you have an entry point to the majority of the population. And that worked very well. We saw over the course of the Millennium Development Goals that Norway's development assistance, along with like-minded member states, and at the risk of antagonizing this group, I'm going to say Canada and Sweden, who are some of the more prominent members. Many of the countries that were trying to set a very ambitious development agenda around poverty, around the macroeconomic development agenda, were able to do so on the foundational elements. We saw better schools. We saw examples from places as far and diverse as Brazil, Madagascar, Mali, Jordan, Colombia, China. All of those countries have done exceptionally well on the macroeconomic development. Brazil, for example, has grown its GDP 6 times in the last 20 years. 6 times. That's enormous for a country. What didn't happen, though, is that that agenda was not coupled with one that was parallel to a very progressive social agenda that looked at inequalities. And so instead of just looking at the macroeconomic GDP growth, what happened was racial equality, gender equality, those all started to shift. And the investments focused only on the big picture. I'm asking you now to take a look at what we can do on the smaller picture. If you want to keep those gains in Brazil and in Colombia and in Jordan, you're going to have to look a little bit more deeply. And here I'm going to pull the woman card. You know, it's kind of irritating at times where we go to a ministry, and the ministry is the Ministry of Women, Children, and the Handicapped, or the Disabled. Now, granted, I have my faults, but generally I conduct my business on a daily basis as an adult woman of sound mind, most of the time, okay? I would like to be treated that way. And it's amazing how quickly, when you're dialoguing in a very professional environment, that gets skipped. And so I would urge also that if we're looking at some of the issues, what we say, how we term things, those are really important. It's very important to me, if I'm sitting, that you view me as an equal. I'm not a woman representative for UNFPA. I mean, I am, but I'm a representative. I represent my organization. I represent the values of human equality.
And I take my agenda forward on that basis. Now, I can bring something different to the table, but that's the discussion around equity and equality. I'm going to give you a small example of the country where I currently work, and that's Jordan. Jordan was an upper middle income country. It was the best in the region in terms of its indicators on development. There was an enormous amount of investment on the economic level, on the health and social welfare, and it had the best indicators of all of the countries in the region up until 2012. Now, 2012 was the time that the Syrian crisis hit, and Jordan's investments also became dichotomized, part on development, part on humanitarian. The dialogue shifted. A lot of people saw that there was slippage. They were no longer able to attain the same kinds of indicators, the same kinds of investment. And we saw Jordan slip in 5 years from an upper middle income country to a lower middle income country. Now, the easy answer to that I hear so often is, well, it's because we have 1.3 million Syrian refugees. They're taking up all of our jobs, they're displacing us, they're doing this and that. That's the easy answer. The more difficult answer is that there were basic inequalities before the Syrians came. And those inequalities were neither perceived, nor tracked, nor financed by any of the governments, and they weren't carefully monitored by anyone in the system, including the UN. The fact that you had a crisis and you had a dichotomization of both the programming and the financing resulted in a slippage that Jordan is now trying to lift itself out from. And we see example after example of this. Brazil is struggling with the same thing, if for a different reason. It's not always about conflict. And here is where also I would urge you to pay attention to, and also press back on the UN to say, you can no longer do business individually if you're going to want to monitor and track where gender equality is concerned and how that impacts the work of the development sector. For example, Jordan again, I have to go back to Jordan because this is what I'm really familiar with, but I think it's applicable to a number of countries in the world. Jordan had the highest economic indicators that I just mentioned. But at the same time, it was in the lowest quintile where gender equity was concerned. The lowest quintile. So how do you reconcile a country that was doing so well economically, that had great indicators, there was almost zero illiteracy for girls, and it was zero for those who were under 40. How do you reconcile that with being in the lower income, the lowest quintile where gender equality was concerned? I think that was one of the fundamental underpinnings of why it slipped. The refugee crisis may have been the catalyst to show that up, but I don't think that it was the reason. And here again is where I want to bring the conversation back to what can we do about all of this. Before we do that, though, I think it's really important that we take a kind of a look at where gender equality and gender inequality interfaces with sexual and reproductive health and rights. And I come to Norway and I'm struck about what a wonderful, open, very progressive country it is. And I think part of what happened there is that the dialogue around human rights was also, sexual and reproductive rights were the underpinnings of that as well. The same as we talked about inequalities being the undermining of anything developmental, I think as a woman and as a practitioner, it's very difficult for me to talk about any kind of rights if I don't have control over my own body. So you know the story of what happened with my government this year and the global gag rule. I can only say that for anyone who thinks that it is possible to continue a developmental agenda without having sexual and reproductive rights and equality front and center, then you're looking at what happened in Brazil, what happened in Jordan, and what's likely to happen in other places. I'm going to leave you with a few provocative suggestions on this case. One is that, you know, Sweden and Canada just issued a decree
and they will not fund anyone if human rights and sexual reproductive rights are not up front and center in their development assistance. I can be so bold as to say that that won't work with the United States, so I'm urging Norway to do it. We would welcome that, and I think that it would be a really good pushback on some of the global dialogue that's saying, well, if the United States thinks that it's not important to focus on women as a fundamental pillar of development, why should we? Step up to the plate and show them why that's not the case. The second one is that although I still think that many people who think that there's a traditional role in terms of funding health and education and social welfare, I don't disagree with that. What I would ask, though, is that when those pillars are funded, that there be another layer to that. One is that it should be nuanced. What types of education are we looking at? Only formal education? Well, what about those who are outside of that? How do we also engage women a little bit more in the planning process as well to make a more equitable agenda? And then where countries are not willing to look at that, well, then Norway also has the option of saying no. The other thing is that you have a number of examples where you have equitable tax systems, where you have a lot of civil society that's engaged in terms of changing the legislation. Here, a number of countries who are struggling with their development agenda could benefit from the examples that Norway could also provide. Maybe that could also be part of what the agenda could insist on, and not just money. And then the last thing that I would leave you with is that the UN is also struggling. If you could kick this dialogue up one notch, take your weight as a member state back to the United Nations and insist on a unified programming where the United Nations works as one on an agenda that's not just country-based, but a little bit more holistically, I think that maybe we could reach the fundamental goal of having a peaceful world that we all aspire to. Thank you. Thank you so much. Perfect. Thank you so much, Lara, for sharing your experience and coming with quite a few concrete challenges to the Norwegian development politics. Well, going to change to Norwegian now, but someone will translate for you, I hope. So nå kan alle dere I panelet komme opp, ta plass bak et bord. Sånn for ordens skyld så var alle partier invitert her I dag, men Fremskrittspartiet, Venstre og Rødt de hadde ikke mulighet til å stille med nasjonale toppkandidater, som var et av kriteriene for å være med. Så de dessverre ikke her, men de som hadde mulighet til det, det var Høyre, som stiller med Tone Skogen, statssekretær I Utenriksdepartementet. Arbeiderpartiet her med Anniken Huitfeldt. Snorre Valen her fra SV. Hilde Frafjord Johnsen fra Kristelig Folkeparti. Liv Signe Navarsete fra Senterpartiet. Og så Eivind Trædal fra MDG. Veldig bra, velkommen. Så har noen bedt om, og dermed alle fått, en 3 minutters introduksjon for hver av kandidatene. Vi kan godt begynne på denne siden, så vi begynner... Hva? Det har ikke vi fått beskjed om. Vi skal greie. Men, okay, men det er ingen grunn... Ha det på spark. Men det er ingen grunn til å bruke alle 3 minuttene. men dere kan, det er en mulighet for det hvis dere så ønsker. Høres det greit ut? Da kan vi begynne med på denne siden, på helt til venstre, med Tone Skogen. Takk, og jeg bruker da gjerne Arbeiderpartiets 3 minutter. Så, det får du ikke lov til. Nei, men tusen takk for invitasjonen til denne debatten. Og la meg bare starte med å si at jeg synes jo det flott å se på dette lærret tilbake her. For det synes jeg veldig godt beskriver, kaller liksom nerven I engasjementet I norsk utviklingspolitikk. Takk også for 2 flotte og hva skal vi si, tankevekkende innledninger fra de 2 som vi nettopp hørte. Men la oss bare slå fast at norsk utviklingspolitikk skal ta utgangspunkt I bærekraftsmålene. Det betyr at vi skal ha en helhetlig tilnærming til utvikling.
Men så vi også nødt til, som tross alt ett og et ganske lite land I den store sammenhengen, så må vi også prioritere hvordan og hvor det vi best kan bidra. En bred utviklingsdebatt vil også favne videre enn de tre hovedtemaene som plukket ut for kveldens diskusjon, så la oss bare ha med det også. Og da må jeg bare få lov til å også minne om at denne regjeringen har prioritert utdanning, som helt avgjørende for å skape utvikling og bekjempe fattigdom. Og vi har nådd målet om å doble bistanden I denne stortingsperioden. Ikke minst har vi hatt særlig fokus på unge kvinner og jenter, jamfør et av dagens temaer om feministisk utviklingspolitikk. Og likestilling det skal også gjennomsyre regjeringens utviklingspolitikk. Så har vi økt videreført den store helsesatsingen, ikke minst på det området vi nettopp hørte mye om. Kvinners seksuelle og reproduktive helse veldig viktig I helsesatsingen, og vi har nettopp annonsert at vi øker støtten med 700 millioner fram til 2020. Et av de andre prioriterte temaene, klima, som vi også har videreført en stor satsing på, så det også viktig å si at klima et vidt område, bredt spekter. Det handler om mer enn matsikkerhet, og matsikkerhet handler også mer og mer enn landbruk, for eksempel om hav og om fisk. Bærekraftsmålene innebærer et endelig brudd med tendensen til å se utvikling som en oppgave som først og fremst handler om bistand. Og bistandens relative betydning synkende. Vi må tenke annerledes. Eksempelvis må vi nå ta inn over oss I større grad nasjonal ressursmobilisering, handel, investeringer og jobbskaping. Og dette også hva jeg opplever at landene selv etterspør. Med andre ord, vi skal ha mer partnerskap, ikke vi og dem. Og så la meg bare avslutningsvis I denne bolken slå fast at formålet med norsk bistand det og forblir bekjempelse av nød og fattigdom. Men utviklingspolitikken kan ikke ses isolert fra utenrikspolitikken. Global sikkerhet viktig for alle. Vold, ekstremisme og terror rammer dem som I utgangspunktet mest sårbare aller hardest. Men det I vår felles interesse å bekjempe fattigdom, klimaendringer, krig og konflikt. Takk. Tre og et halvt. Deg, Sverre. Velkommen. Tusen takk for invitasjonen. Det veldig artig å få møte så mange organisasjoner igjen. Det jo en stund siden jeg satt I utenriks- og forsvarskomiteen, men jeg savner det veldig og kommer til å savne det videre også. Jeg tenker bare å veldig kjapt da, prøve å gå gjennom de tre punktene, og så kommer vi tilbake til det meste. Først på klima, altså I programmet så stiller den jo spørsmålet. Hører dere meg nå? Ja, det var mye bedre, ja. Veldig bra. Først til klima. I programmet så stiller spørsmålet, tar vi nok hensyn til klima I vår utviklingspolitikk? Og det nødvendige svaret på det vil nesten alltid være nei. All den tid verden ikke på vei mot å ha noen som helst realistisk mulighet til å nå 2-gradersmålet, så jo svaret nei. All den tid utslippene fortsetter å øke I store deler av verden, så svaret nei. Og all den tid det ikke skjer en helt grunnleggende omfordeling av retten til å forbruke hydrokarboner, retten til å utvikle sin økonomi, og delvis også på vår bekostning, så må svaret være nei. Og det nå det begynner å bli håret og komplisert, fordi vi på vei inn I en tidsalder der det flere mennesker som må legge på flukt, som følge av klimaendringer og at man mister sitt livsgrunnlag, som flykter fra krig. Og det blir også komplisert og håret fordi vår politikk med nødvendighet må bli mer komplisert når klima skal være en bærebjelke. Og et eksempel som jeg har lyst til å snakke litt mer om etterpå, men jeg bare lyst til å nevne kort nå, hvordan vi sliter nok her I Norge med å forene hensynene klima, fornybar energi, urfolks rettigheter og naturvern. Det en ganske mye vanskeligere problemstilling å forholde seg til når vi der som giveland eller samarbeidsland I stater som gjerne har et mye mindre utviklet sivilsamfunn enn oss, eller demokratiske strukturer enn oss, eller dårligere eierforhold enn oss. Kort om feministisk utenrikspolitikk, som et ord mange politikere lo av for bare noen få år siden. Det var liksom komisk og teit. Det det ikke noe mer. Who's laughing now? Det synes jeg veldig, veldig, veldig artig. Så har det jo vært gjort noen kutt og noen forsømmelser I inneværende periode av det sittende flertallet også på akkurat dette feltet. Man våkna til,
da Trump liksom overgikk oss med god margin og rettet opp i en del tidligere synder, men jeg har jo veldig lyst til å ta oppfordringen fra innlederen nå I sted og si ja, la oss klinke til, la oss overby dem, la oss I hvert fall legge oss på linje med Sverige, som foreslo 200 millioner kroner ekstra til kvinners helse og reproduktive rettigheter som en direkte respons på USA sin handling. Og så synes jeg vel også at vi bør sørge for samstemthet også her, og kreve at kvinner og likestilling skal være en sentral del av alle samarbeid av stor betydning som vi har. Og det bringer meg bare veldig kort til det siste poenget, som jeg sikkert får snakke mer om etterpå, at hvis vi skal ha en samstemt feministisk utenrikspolitikk, så kan vi ikke først si at kvinners rettigheter og ytringsfrihet og frihet riktig, og så selge militært materiell til stater som slår og pisker kvinner for å kjøre bil eller si hva de mener. Og det I likestillingen sånn, så sender vi ordet videre. Det blir mer etterpå. Jens Stoltenberg personlig hadde et stort engasjement for vaksinasjon av alle verdens barn og for mødrehelse. Jeg glad for at Norge en partner man kan stole på, og at det fulgt opp av denne regjeringen. Jeg vil også gi honnør til Erna Solberg for det enorme personlige engasjementet hun har hatt for utdanning for verdens jenter. Det også noe vi må følge opp, for Norge skal være til å stole på utviklingspolitikken. Det kan ikke være jojo hvor vi forandrer prioriteringer når vi skifter regjering. Min kritikk av denne regjeringen handler hovedsakelig om at Venstre og KrF ved hvert eneste budsjett må forhandle seg tilbake til en. Og dermed får vi alt for liten diskusjon om bistandens innhold. Og jeg ser at det har blitt tatt initiativer, for eksempel for å redusere Trump sin massaker av en del utviklingsbudsjetter når det gjelder kvinners rettigheter. Altså, de tilbake på rødgrønt nivå 2013. Store kutt i starten og tilbake nå. Så det jo ikke noe å rope hurra for. Men da Nederland, Belgia, Sverige og Danmark tok et initiativ, så var jeg på en stor internasjonal konferanse hvor de sa at dette var viktig, og de landene som meldte seg på først etterpå det var Kap Verde, Estland, Finland og Luxemburg. Norge kom langt subbene etter. Og det skyldes at vi ikke har en egen utviklingsminister. Men vi har et så stort budsjett, må vi være til stede på de internasjonale arenaene, og vi må sørge for at det god kvalitet på den bistanden. En annen hovedkritikk av regjeringen at det for lite fokus på fordeling I land. Det lagt frem svært mange stortingsmeldinger, og det I liten grad adressert at den store utfordringen I mange land det bedre fordeling. Da trenger vi et skattesystem som fungerer. Da trenger vi fokus på arbeid. Så synes jeg også det galt at budsjettet til fornybar energi nærmest barbert. Et kutt på nesten 70%. Og hvis vi skal satse på klima, og dette et område hvor Norge også har et naturgitt fortrinn, vi har god erfaring med energi, vi en energinasjon, da synes jeg også at det blir galt. Så min kritikk at det vært for mye tilfelligheter. Vi har ikke fått den utviklingspolitiske redegjørelsen som vi var lovet I regjeringserklæringen. Det har vært for lite fokus på kvalitet og alt for lite fokus på fordeling. Så vi trenger en egen utviklingsminister, vi trenger å følge opp når vi fikk flertall for da. I fjor. Kristelig Folkeparti og Venstre hadde stemt mot ved hver eneste anledning, men nå gikk de sammen med oss. 1%. Og da kan vi endelig få fokus på bistandens innhold, slik at vi slipper det der evige jaget hver eneste høst, og må forhandle oss tilbake til 1%. Takk. Senterpartiet. Takk for det. Ja, jeg satser på at den virker med å legge bort den der. God kveld, og takk for invitasjonen til å være med på en spennende debatt. Det jo slik at bistandsbudsjettet høvesvis stort I Norge, men samtidig så tror jeg de som jobber med bistand opplever at det kan være knapt likevel. Sånn det jo alltid. For oss det FN sine bærekraftmål som styrende, og som mener vi bør være styrende for utviklingspolitikken. Langsiktige mål om å utrydde fattigdom, om å utrydde svolt. Og I min tid, nå I utenriks- og forsvarskomiteen, så har jeg jobbet mye med landbruksbistand. Prøvd å sette det på dagsorden, det har vært veldig vanskelig, det må innrømmes. Men det kommer jeg til å fortsette å jobbe med, uansett hva jeg måtte nå befinne meg videre. Jeg sammen I satsingen på helse, på GAVI, som vi satt I regjering og introduserte. Og det flott med utdanning.
Men det bare det at hvis ungene ikke har mat i magen, vatten til å drikke, eller en ramme rundt sitt liv som er noenlunde vettig, så er ikke det så lett å gå på skole og ta til seg lærdom, og da blir helseutfordringene enorme. Så vi er nødt til også å satse mer på landbruksbistand. Vi vet gjennom FAO og Verdensbanken at det å støtte de små bøndene, de produserer faktisk over 70% av maten i verden, det er 2-3 ganger så effektivt som andre virkemidler på å utrydde fattigdom. Og da må vi ha en bærekraftig landbrukssektor. Vi må takle klimaendringene. Det blir jo, det er jo en veksende utfordring, for de blir rett og slett bare større. Vi må sikre det biologiske mangfoldet. Det har tapt med 75% de siste 50 årene. Og vi vet at en tredjedel av matjord i verden har fått sterkt redusert fruktbarhet. Så dette er et område som jeg mener dagens regjering totalt har neglisjert. Og som vi heldigvis sammen med Arbeiderpartiet, Kristelig Folkeparti, SV har greid å få inn en del gode merknader på. Og et område som jeg vet en ny regjering kommer til å satse. Vi gjorde det i den rødgrønne regjeringen. Vi øker andelen til landbruksbistand. Vi kommer til å gjøre det igjen. Vi kan ikke leve med at 800 millioner svelt, og at barnedødelighet, 50% av alle unger som dør, gjør fordi at de ikke får mat. Det synes vi kan rett og slett ikke leve med. Den feministiske utviklingspolitikken, det sier litt om den. Retta, representasjon og ressurser er helt fundamentalt i den. Retta fordi at det er et fundament for all makt. Fundament for, unnskyld, representasjon, fordi at det er et fundament for endring. I dag er ressursene helt skjevt fordelt. Kvinner er totalt underrepresentert der makten er. Vi er nødt til å gjøre noe for å endre dette. Vi må stå opp mot en praksis der kvinnens retter må vike for religiøse overbevisning. Og vi må ha fokus på reformer som setter kvinnens situasjon inn i det utviklingspolitiske arbeidet. Og det gjelder jo alle områder. Det gjelder fra menneskeretter, humanitær bistand, det gjelder global helse, selvsagt, reproduktiv helse, demokrati, fri og forsoning, arbeid, velferd. Altså, du kan ta hva område du vil, altså, så er dette... oi, nå har jeg snakket lenge. Så er dette et viktig område. Så skulle jeg snakke litt mer, men da får vi ta deg igjen i debatten. Takk. Takk. Ja, Hilde Frager Jonsen. Utviklingspolitikk er veldig mye mer enn bistand. Bistand er en sånn del av utviklingspolitikken, og det største fotavtrykket som Norge har, har vi faktisk på andre politikkområder enn bistand. Og det er derfor vi i vår utviklingsmelding fremmet forslag om, og kom med det inn i Stortinget, om at vi må ha en reform for samstemthet i norsk politikk. Og det fikk vi stortingsflertallet med på. Og det betyr at bærekraftsmålene skal være styrende for vurderingen av hvorvidt det norske fotavtrykket er i tråd med utviklingslandenes interesser eller ikke. Denne reformen blir veldig viktig, og den vil selvfølgelig også inkludere klima og den type problemstillinger. Bistand er imidlertid også viktig, og KrF blir veldig ofte anklaget for å bare være for prosenten, altså senest nå med Sylvi Listhaug i forrige uke, og ikke være opptatt av innholdet, og det kunne ikke være mer feil. Vi har i vårt arbeid fremmet en tung utviklingsmelding i september i fjor for å legge grunnlaget for å endre politikken i Stortinget med reformer også på bistandsområdet. Hvorfor det? Jo, fordi vi mener utviklingen de siste årene har gått i negativ retning. Mindre fattigdomsorientering, mer støtte til mellominntektsland, manglende forutsigbarhet for partnere, både land og dere som organisasjoner, jojo-politikk på flere områder og en mer egeninteressestyrt bistandspolitikk. Det har gjort at vi følte det behov for at et helt ny retning. Vi fremmet 12 forslag i Stortinget, og 10 fikk flertall, så vidt jeg husker. Og det er for å rette på disse tingene, både med en sterkere fattigdomsorientering og med å skape forutsigbarhet for partnere. Her er langtidsavtaler noe av det vi er mest opptatt av. Jeg er enig med Anniken Huitfeldt i at regjeringen fortjener ros
for både å være I front på utdanning. Det var min jobb nummer en da jeg var utviklingsminister. Jeg veldig glad for at en har satset tungt på det. Og det samme med å videreføre helseengasjementet. Men det beste hadde vært om denne tverrpolitiske enigheten kunne bidra til langtidsplaner, sånn som man har for forsvaret, som går over flere perioder, og som gjør at man ikke viker fra det. Da vil det være forutsigbarhet for både de som våre partnere på landnivå, men også de globale partnerne og frivillige aktører. Det ville gi det vi trenger. Til slutt, inni den utviklingsmeldingen og I forslagene, så har vi selvsagt en satsing, og det kommer jeg tilbake til I debatten, på landbruk og matsikkerhet, på klima og biologisk mangfold, og på reproduktiv og seksuelle rettigheter og helse, så her, og kvinners rettigheter, så her kommer vi tilbake I debatten. Takk. Takk. Eivind Tredal, utviklingspolitikk for MDG. Ja, det jo en sentral bjelke I vår politikk, global solidaritet. Det veldig deilig å være på et sted hvor global politikk blir diskutert. For jeg så på partilederdebatten I går, og det var vel brunost og vafler og andre ting som bekymrer stort. Jeg føler at vi, om vi ikke har politikere som ønsker å bygge murer mot verden, så har vi av og til en slags mental Berlinmur mot verden I norsk politikk, og det virker som den ikke angår oss. Det bra at noen av oss tar tak I det. Norge har jo en litt sånn... Hva man skal si. Jeg føler jo at vi her, Miljøpartiet De Grønne, både for å drive utvikling hjemme og ute. Akkurat nå så vi ute I verden og lærer folk hvordan de skal la trær bli stående for å redde klima. Og det litt rart, siden vi ikke har selv lært å la olje ligge, som også en av våre viktigste kampsaker I valget. Fordi klimaendringene naturligvis den største driveren til ulikhet og fattigdom og nød I fremtiden, og også til dels I dag. FRP burde vært mest engasjert av alle I dette, på grunn av alle flyktningene som kan komme I fremtiden, men de anerkjenner jo ikke problemstillingen. Og jeg tror vi må gjøre noe med det, og bli kvitt de fra regjering, hvis vi skal klare å få framgang I dette. Vi ser jo nå allerede I dag at vi eksporterer 500 millioner tonn CO2 I form av norsk olje og gass hvert år, og vi har et fotavtrykk tilsvarende 2,7 jordkloder hver og en av oss, hvis alle skulle levd som oss. Så da det jo litt et spørsmål om hvor mye vi kan lære andre land før vi selv har hatt en utvikling til det punkt der vi et bærekraftig land. Så det ser jo vi veldig godt I sammenheng. Og så det jo sånn at vi mener at det må til en stor satsing på bistandspolitikken I neste periode. Vi har gått inn for en massiv økning I bistanden I form av en klimaprosent av oljefondet som skal gå til grønn utvikling I utviklingsland. For I dag så har det som sagt blitt kuttet I bistand til grønn energiproduksjon, noe Norge har vært veldig gode på tidligere, som vi stadig gjør, men som vi må gjøre I mye større grad, fordi hvert eneste tonn CO2 vi eksporterer I form av olje og gass, eller som vi forbrenner og slipper ut I atmosfæren selv I bilene våre og flyene våre, fratar mennesker I fattige land tryggheten sin. Det gjør det vanskeligere for bøndene på Afrikas horn å dyrke mat. Det gjør det vanskeligere kanskje I fremtiden å få tak I rent vann, ikke sant, sør for Himalaya. Dette her vet de fleste som sitter I salen her, men vi nødt til å la det bli reflektert I norsk politikk, og kampen mot menneskeskapte klimaendringer vår tids aller største solidaritetskamp. Det selvfølgelig en kamp for norske interesser, men det en kamp også for solidaritet med alt levende på denne kloden. Og det vi I den rike delen av verden som må ta ansvaret, ikke bare ved å massivt øke våre bevilgninger til de landene som hardest rammet, men også ved å faktisk gå foran for, som et godt eksempel. Og jeg synes det et litt trist paradoks at vi I stor grad har brukt bistandspolitikken også, kanskje som en slags kompensasjon for å ikke ville omstille vårt eget land. Vi veldig gode på mye. Da kan vi komme tilbake til det andre etterpå. Ja. Takk til alle for innledningen. Da går vi egentlig rett på første tema, som alle har vært inne på det. Musia var inne på det, klima og mat. Og vi snakker ofte, mye og lenge, om klima, men kanskje mindre om mat. Og Tone Skogen, dere har fått mye ros for helse og utdanning. Men landbruksperspektivet, det ikke... Bare på scenen det bare Høyre og Arbeiderpartiet som ikke har landbruk I partiprogrammene når dere snakker om utvikling. Går det egentlig an å snakke om klima uten å snakke om landbruk? Som jeg sa I sted, så dekker klima et bredt felt, men før jeg går rett på det, la meg bare arrestere Anniken Huitfeldt på en ting hun sa om dette med fornybar, og at det blitt redusert.
Riksrevisjonen kom med en ganske kritisk rapport. Det var mye på bakgrunn av det som skjedde under den rød-grønne regjeringen. Det var behov for å konsolidere situasjonen. Nå har vi da ryddet opp, og vi har varslet en fordobling i dette. Så når det gjelder mat og matsikkerhet, kjempeviktig, ja. Men det er også en oppgave for enhver regjering og for alle politikere å foreta prioriteringer. Det er ikke det samme som at ikke vi har et betydelig fokus på matsikkerhet. Vi bruker årlig noe sånn som 1,8 milliarder på tematikken knyttet til dette. Andelen har ligget rundt 4-5%. I og med at bistandsbudsjettet har økt ganske dramatisk de siste årene, så har også summen og innsatsen på dette gått betydelig opp. Det vi har sagt, og som vi nå er i ferd med, det er at vi vil nå gjennomgå, ha en skikkelig gjennomgang av de ulike programmene som vi er engasjert i innenfor matsikkerhet. Nettopp for å se hva fungerer bra, hvordan kan vi videreutvikle det. Vi er også i ferd med nå å legge brikkene på plass for et eget ernæringsprogram. Fordi, som det har vært vist til her, det er helt forferdelig hvordan barn under 5 år rammet av det som heter stunting, altså dør på grunn av dårlig ernæring. Så vi vil nå rigge til et eget ernæringsprogram. Men så må jeg også si at matsikkerhet er mye mer enn landbruk. Vi skal gjøre mye på landbrukssiden, ja, og vi gjør mye på klimasmart landbruk. Debatten knyttet til landbruk og matsikkerhet relatert til det har jo også veldig mye med hvordan landene har innrettet seg. Det har med landrettigheter, det har med veldig mange problemer å gjøre, så det er liksom ikke bare å komme for Norge og si at her skal vi inn. Men vi gjør mye på dette klimasmart landbruk. Etiopia er et godt eksempel hvor vi har programmer for hvordan vi kan hjelpe Etiopia å dyrke mat også i tørkesituasjonen. Men det jeg bare må avslutte denne biten med å si, det er at i tillegg til matproduksjon gjennom landbruk, la oss ikke glemme hav. Og er det noe sted Norge har enorm kompetanse, så er det på alle spørsmål som dreier seg om hav, forvaltning av hav. Vi har nå globalt gjennom en stortingsmelding tatt til orde for at hvis vi i fellesskap med andre land som har den samme målsettingen, kan bidra til en bærekraftig forvaltning av havene, rydde opp i havene, så vil også verden kunne høste veldig mye mer fra havene. Det vil skape arbeidsplasser, det vil skape mat, det vil skape veldig mange positive ringvirkninger. Og dette er hva vi virkelig møter entusiasme for ute når vi snakker om dette. Liv Signe Navarsete, du er veldig opptatt av landbruk og mat. Det høres ut som det er rom for forbedringer, men hva ville du gjort annerledes? Jeg ville ha satsa både på den maten som kommer fra havet. Det er veldig viktig at en gjør, og ikke minst å renske opp alt det forsøplinga som ligger der. Deretter ville jeg sammen med ikke minst de lokale, men mest de regionale styresmannene, for eksempel Den afrikanske union, som jobber veldig bra på klimasmart landbruk, gått inn og støttet program som var rettet mot småbønder. Og det handler jo om den kompetanse som vi har på dyrking, altså på hvordan, og det viser jo program som har vært gjennomført, at en har fått øka den produktiviteten, altså, eller ja, gevinsten fra landbruk betydelig. Det handler om mikrokreditt. Det er mange kvinner, kanskje ofte mest kvinner, som jobber med landbruk. Så dette handler jo også om arbeidsplasser, ikke minst kvinnearbeidsplasser. Det handler om det å kunne gi mulighet for å investere i det som skal til for å få bedre produksjon. Og danne kooperativ, det har vist seg vel lykka, for å få til omsetting. Først må man jo produsere for det lokale markedet, men målet må jo være at en i lag i kooperativ også kan få selge til en større marknad, få inntekt og slik sett bygge opp det som kan bli et næringsliv. Altså også greie å videreforedle produkt, ikke sant, og selge. Det er jo den, det er jo hele den verdikjeden som må bygges opp, og det må gjøres også med henblikk da på klimautfordringer, på regn som vi så kan rasere, ikke sant, på tørke. Og derfor er det også viktig det som FAO gjør, CIGAR, de organisasjonene med å lage bedre plantemateriale, frømateriale. Og vi må passe på at store selskap som Bayer og andre ikke kan få ta enerett på frømateriale. Altså, her var det mye. Det var mye, jo, mye alt, store endringer. Alt henger sammen. Det er ei verdikjede som henger sammen. Og det er så utrolig viktig at den jobben blir gjort. Og vi har høy kompetanse på det. Vi har også veldig
flotte gener på dyre- og plantemateriale i Norge. Ikke minst dyremateriale, plante, det må jo være tilpasset det lokale klima. Nå har Hilde fra Jonsen, så vi er mora. Så vi fisk for utvikling, ikke sant? Som et veldig bra program på fiskesiden. Og jeg synes vi skulle hatt et samme program på landbrukssiden, et landbruk for utvikling. Ja, det noe dere kan være med på, Hilde? Du var mora, men det var kanskje på noe annet. Vi foreslo i vår utviklingsmelding at matsikkerhet skulle være en av de områdene, landbruk og matsikkerhet, som skulle være gjenstand for en sånn langtidssatsing og langtidsplan. Vi gikk ikke akkurat den formuleringen gjennom i Stortinget, men det en historie hos oss. Vi hadde en handlingsplan for landbrukssatsing i den tiden jeg satt som minister, men jeg vil si egentlig vekslende regjeringer så har norsk bistand aldri satset mye på landbruk og matsikkerhet. Og etter min vurdering er det tid for et løft. Vi fikk ikke fulgt opp handlingsplanen tilstrekkelig, for den kom i 2003-2004, vi gikk av i 2005. Siden det hadde skjedd veldig lite, og det har vært mange kutt i matsikkerhets- og landbruksbistanden i Norge. Og det har blant annet til at programmer som kooperativer, som for eksempel i Zambia, for småbønder, ikke har fått den støtten de skal ha. Det samme har det vært kutt i flere land. Nepad har fått litt støtte fra norsk side. Nå er det redusert igjen. Så det at det av det volymet, da tror jeg man har drevet med kreativ bokføring. Så her trenger man et felles løft. Jeg tror vi alle erkjenner at i forhold til de utfordringene vi har på klimasiden nå, så ser vi at de som kommer til å tape mest på det er Afrika, sør for Sahara og små bønder. Fattige små bønder. Det betyr at vi alle sammen bør ta et kollektivt løft og gjøre mye mer. Hvordan? Nepad nevnte jeg. De begynner faktisk å få ordentlig gode programmer. Du har IFAD. Vi kan prøve å unngå forkortelsene i FN, kanskje. Ja, men det er IFAD, det er da en internasjonal landbruksbank. CGR er et internasjonalt forskningsinstitutt på landbrukssiden. Og du har NEPAD er da i samordnet med den afrikanske union, et viktig afrikansk eid organ på dette området. Så her er det flere aktører man kan bruke, men noe av det som har imponert meg mest, det er kooperativer som drives av frivillige aktører, støttet blant annet fra norsk side, hvor jeg har sett med mine egne øyne småbønder som har fått doblet sin avling bare ved å lære mer om avstanden mellom planter og hvordan regnfanget kan fanges opp. Nå er vi i en situasjon hvor bøndene får total uforutsigbarhet, hvor man ikke aner hvordan avlingen hvorvidt man får en avling eller ikke. Så det kreves en helt annen tilpasning og et helt annet motstandsdyktig landbruk. Så det krever et helt annet løft enn det vi har sett nå. Takk, du kan avslutte denne matklimadelen, Eivind Tredal. Vi er veldig positive til det, og har jo også programfestet en kraftig styrking av både bærekraftig landbruk og havbruk. Og det handler jo både om global matsikkerhet, men også om økosystemer, og klare å utvikle en modell i alle land hvor du klarer å produsere mat i pakt med naturen og på en måte som ikke undergraver det globale biologiske mangfoldet, som er et viktig aspekt her. Jeg tenker på havbruk særlig og på sjøen. Altså, Norge er jo selv en svær fiskenasjon, og vi er vel også et av de eneste landene som ønsker å plassere oljeplattformer i de fiskefeltene. Men det vi ser som en kjempeutfordring nå, som heldigvis har kommet opp på dagsorden på grunn av en val som kastet seg inn i valgkampen nå i vår, med magen full av plast utenfor Sotra, det er jo den vanvittige marine forsøplingen av plastavfall, som dessverre kan se ut til å bli en av de største truslene i tillegg til global oppvarming. Og det var min telefon, så da kan jeg... Det er en perfekt bro. Vi har tatt initiativ til en global avtale, en konvensjon som Norge kan ta initiativ til. Vi har ønsket at vi skal ta initiativ til Bergenskonvensjonen, en global konvensjon for å bekjempe plastforurensing, inspirert av denne valen. Det er topp. Tusen takk. Vi hopper videre til neste tema, som er likestilling og feminisme. Og det var en konkret utfordring her fra Leila Baker å følge Sverige og Kanadas eksempel og ikke gi... Norge har prøvd å kompensere for Trumps gag rule, men vi har ikke gått så langt at vi krever et like seksuelt helse- og reproduktivt arbeid fra organisasjonene vi støtter. Kunne det vært noe for dere, Tone Skogen?
Det vi mest opptatt av, det at vi faktisk får resultater innenfor SRHR-området. Og det ble sagt her at vi ikke var på ballen da Trump kom med sin beslutning. Vi agerte innen 24 timer, og de som behøvde å vite at vi agerte, de ble også informert. Jeg sa at vi har bidratt nå, vi har pledget 700 millioner kroner på dette området fram til 2020. Gates Foundation har sagt at de vil matche den norske pledgen. Så synes jeg også du hører med i dette forsøket på å svartmale norsk innsats rundt dette området. Vi bruker ca. 1 milliard kroner i året, la meg bare minne om det også, at den nederlandske utviklingsministeren har invitert Norge til å ta et felles løft, nettopp fordi vi anses for å være et foregangsland på dette området. Så la oss liksom ikke drive og kaste så mye sånn frem og tilbake, la oss heller gå videre. Ingen svartmaling, men kunne det være interessant, det forslaget fra Laila Baker? Det kan godt hende at det forslaget interessant. Det vi som sagt har sagt, det at vi primært opptatt av at vi oppnår gode resultater. Og vi opplever at de aktørene, de organisasjonene som vi har jobbet sammen med for å fremme arbeidet knyttet til SRHR, gjør en solid jobb, og vi vil fortsette selvsagt å bruke de organisasjonene som gjør en god jobb, som oppnår resultater, og som gjør det innenfor de premisser som trukket opp. Snarere hva? Ja, jeg synes det et veldig godt forslag. Vi vil jo det skal gjelde alle samarbeid av størrelse vi har i dag. Og så ser jeg at det jo enkelte organisasjoner. Å, ja, det var det der, ja. Må jeg si alt igjen? Nei. Nei, takk. Så det jo enkelte samarbeid, organisasjoner og prosjekter som faktisk ikke har noe relevans til seksuell helse og reproduktive rettigheter. Det vel den eneste innvendingen jeg kan komme. Jo, og rent utover at hvis vi setter i gang en sånn budkrig, så må vi bare huske at det finnes større fisk i dammen enn Norge. Så vi må vite hva det vi setter i gang. Men jeg tror det aller verste vi kan gjøre er å fortsette å forholde oss passiv. Og jeg synes det grunn til å svartmale litt, for det er liksom ikke til å komme bort ifra at inntil Trump gjorde saken aktuell, så dreier Norge å kutte. Og sånn var det faktisk. Skal vi se fremover, så er det en utfordring som gjelder kanskje spesielt på feministisk utenrikspolitikk og utviklingspolitikk, som mer fremtredende der enn på en del andre områder. Og det er spørsmålet, hvor villige vi til å være politisk i utviklingspolitikken vår? Og hvor villige vi til å ta tak i eller å tråkke inn på den politiske sfæren i landet vi samarbeider med? Det må vi ha et avklart forhold til. Det kanskje ikke noe bombe at jeg tilhenger av å tørre å være ganske politisk, men veldig mye av forutsetningen for å lykkes med mer likestilling, mer jevn fordeling av makt mellom kvinner og menn, det jo at kvinner har retten til å arve, at kvinner har de samme forutsetningene for eiendom og inntekt, at kvinner har reell seksuell autonomi og ikke bare økonomisk autonomi. Med det så følger gjerne ganske mange flere potensielle kontroversielle politiske situasjoner enn innenfor en del andre områder innenfor utviklingspolitikken, som vel kanskje nok en større utfordring for partiet som Høyre og KrF enn for oss, men som likevel har vært ganske underkommunisert de siste årene, synes jeg, i likhet med ulikhetsdebatten generelt, som Anniken nevnte i sted. Mm. Så nå vil du svare raskt på det? Bare en liten faktaopplysning, fordi altså, det er ikke riktig dette så fremstilles som at vi liksom, før Trump kom, så gikk vi drastisk tilbake. Det som skjedde var at det som heter GFF, altså The Global Financing Facility, ble opprettet, hvor mye av denne satsingen gikk inn. Så hører du også med i det store bildet at det vanskelig å såkalt kodifisere, som dette på fagspråket, disse ulike satsingene. Dette går over mange budsjettposter. Vi fra norsk side ganske konservative med hva vi regner inn, eksempelvis i forhold til Sverige, som i grunn ganske rause med hva de regner inn. Derfor er det også vanskelig å ha eksakte sammenligninger av hvor man ligger på denne skalaen. Ja. Men jeg håper at det som nå i hvert fall kan sitte igjen som et inntrykk, det at nå øker vi med 700 millioner. Nå det liksom nå har dere full fart forover, ja. Uavhengig av hvordan den forestolen har vært, men jeg bare følte behov for å rydde litt opp i faktabiten. Er du fornøyd med satsingen, Anniken? Det ikke noe vits å fortsette å krangle på disse tallene? Jo, men det jo det, for hun får jo snakke hele tiden, og hun sier jo feil. Okay. Altså, det første vi gjorde var å kutte FNs befolkningsfond. Og så nå det rettet opp igjen etter at Trump har massakrert disse budsjettene. Det jo ikke noe å skryte av. Det andre jo at jeg satt jo på den konferansen i Brussel. Og da, det var en sånn absurd forestilling hvor liksom Sverige, Danmark, Nederland og Belgia står der og snakker om kvinners rettigheter. Norge var ikke på scenen.
Og så sier den nederlandske utviklingsministeren at det var så flott at mange land hadde meldt sin støtte umiddelbart. Og det var Luxemburg, det var Estland, det var Kapp Verde, og Norge ble ikke nevnt. Så man kan liksom ikke snike seg unna det at Norge ikke er på den utviklingspolitiske agendaen fordi at vi ikke har en egen utviklingsminister. Og så henger det sammen med hvilke diskusjoner man deltar i internasjonalt. For når vi ikke har en egen utviklingsminister, så er det mange arenaer vi ikke får tilgang til. For statssekretærer har ikke like stor talerett og muligheten til å ytre seg på store internasjonale konferanser. Og når vi ser at seksuelle rettigheter reduseres, når vi ser at i mange muslimske land så allierer de seg i land hvor den katolske kirken står sterkt, og reduserer fokuset på seksuelle rettigheter, så trenger vi en økt norsk fokus. Vi må slutte å kutte på FNs befolkningsfond, vi må slutte å kutte på UN Women, og vi må få et skikkelig samarbeid med de landene som står oss nær for kvinners rettigheter. Hilde Frafjord Jønsen, trenger vi... Trenger vi en feministisk utviklingspolitikk? Hvis det betyr å kjempe for kvinners likestilling og sette det som en av de øverste prioriteringene og kjempe for jenters rettigheter, så er svaret ja. I all, altså, hvis vi sier at det betyr å tenke på det i alle fora, ikke bare utdanning og ikke bare helse, men i oljeforutvikling, det er det man kaller for mainstreaming. Altså, det er to nøkler, to virkemidler man bruker for å sikre den type rettigheter. Det ene er å sørge for at man har øremerkede bevilgninger så man kan løfte et felt. Det er å støtte opp om UNFPA, UN Women og andre øremerkede bevilgninger. Og det andre er mainstreaming gjennom alle de ulike bevilgningene. Og det har vært en kjent metode gjennom hele tiden, men problemet er at det har ikke vært nok. Det er utfordringen, det er ikke tilstrekkelig, og det er noe man må kjempe for hele tiden, absolutt hele tiden. For ellers så får vi det ikke til, og det er min erfaring da jeg satt som statsråd også, det var veldig, veldig vanskelig å få dette løftet ordentlig gjennom mainstreaming-mulighetene. Og det gjør at du er nødt til å ha en mye mer offensiv politisk innsats, og jeg tror Snorre har det helt rett i det. Det som jeg ikke er helt sikker på, det er om man kommer til president Museveni og sier jeg vil ha en feministisk utviklingspolitikk, og her sitter jeg. Jeg vet ikke hvor effektfullt det vil være. Det er mulig at det er lurt å snike seg inn bakveien og få lurt ham med på andre ting ved å ikke si det først. Så jeg er ikke sikker på om det å ha det sånn på pannebrasken som den første liksom, labelen du kommer med er det som gir mest resultater. Det jeg mener er det viktigste, det er at vi har tøffe mål, og virkemidler til å nå de målene. Og da, hvis det er det man mener, så ja. Hvis det er å kle den på seg og vandre rundt i verden med den på, så tror jeg vi får en god del motstand, og man kan oppnå mindre. Veldig kort fra Liv Signe nå. Ja, det var jo nevnt Sverige her. Og det er ikke tvil om at Sverige har gjort det. Altså, Sverige har jo tatt, Margot Wallström gjorde jo en formidabel jobb akkurat med dette området. Og det er jo egentlig, når jeg i sted snakket om at vi trenger å gjøre noe både på rette representasjon og ressurser, så er det jo egentlig det som hun var til torgs. Og at den feministiske politikken, den måtte gjennomstrømme alle områder. Ikke sant? Hvis vi snakker om klimapolitikken, så blir det overordnet, så må også dette inkorporeres til alle andre områder som vi jobber med globalt. Og jeg tror det er den måten vi må gjøre det på. Jeg tror ikke det hjelper å komme, det er veldig få land da, det hjelper å komme med og si at nå skal vi skal det, og det er kravet til feministisk politikk. Jeg tror det må inkorporeres i den politikken vi fører på de ulike områdene. Og så på den måten må vi bare stille krav på de ulike områdene knyttet til dette. Og da handler det om at kvinner skal være representert, ikke sant? Der makten er. Det handler også om at de skal få muligheter til å ha makt, ikke bare over seg selv og sitt eget liv og sin egen utvikling, men faktisk delta i å ha makt over utviklingen i sine land, sine lokalsamfunn, som dette stort sett handler om. Og hvis Øyvind Treda kan lage dette til en elegant bro inn i neste, om hvorfor vi... Det er flott å høre at alle er så fornøyde med Sverige, og så er det utrolig hva man får til med MDG i regjering, men jeg vil påpeke, det er litt... jeg synes det er litt sånn, ok, da var vi uenige om hvor kjapt vi responderte på Trump, men vi er enige egentlig om at vi landet på riktig side, at vi har trappet opp kampen mot mediedødelighet,
Og vi har jo foreslått at vi må trappe det opp og ta det videre til et globalt, en opptrappingsplan globalt for mødrehelse og for kvinners rettigheter, og bygge videre på det som allerede har blitt, altså den dugnaden som kom da. I tillegg så synes jeg jo, altså vi har en integreringsminister som er veldig opptatt av holdningene til de som kommer til landet, og mener at vi bør hjelpe folk mer der de er, og her har vi kan få en utviklingsminister igjen, og vedkommende kan hjelpe folk der de er med å blant annet utvikle sine rettigheter og tanker om kvinners rettigheter i sine land. Så det går vi absolutt inn for. Ok, da sender jeg den utfordringen til Snorre, som kan ta broen inn i vår interesse, våre egne interesser i utviklingspolitikken. Men det tror jeg faktisk jeg skal få til, fordi dette handler også om noen helt grunnleggende, ikke våre egne interesser, men interesse på vegne av menneskerettighetene. Jeg jo enig at vi skal ikke buse rundt i verden og si sånn her, vi det beste landet i verden, se vår likestillingspolitikk. Men jeg reagerer litt på at det blir snakket om som om det var et hvilket som helst annet politikkområde. Altså det vi snakker om de grunnleggende rettighetene til halvparten av befolkningen, og det en tid der reaksjonære krefter på offensiven i absolutt hele verden. Der Vatikanet og Russland og islamistiske land allierer seg og den katolske kirka og har greid å presse ganske mange av verdens land på defensiven i helt grunnleggende rettighetsspørsmål for kvinner. Der retten til selvbestemt abort ikke bare under angrep i land vi ser på som verdige mottakere av bistand, men i kjernen av Europa. Da jeg var i Strasbourg i 2014 i Europarådet, så sto Norge på lista over land der kvinners tilgang til selvbestemt abort var trua som følge av alt bråket med reservasjonsretten for noen år siden. Dette en global trend. Og da må vi regne med å møte motstand, og vi må være villige til å møte motstand på den internasjonale arenaen. Hvis en president eller to blir litt for nærmet av det, så må det være verdt det. Dette ikke tida for å backe. Og da kommer overgang til neste punkt. Fordi vi kan ikke først i det ene øyeblikket si at her skal det mainstreames, og kvinneperspektivet skal inn i alt, og så sier vi her Saudi-Arabia og Qatar ta imot dette militære materiellet. Og derfor har jeg lyst til å bare henge litt fast på det. For spørsmålstillingen som stilles i programmet, det jo hvorvidt vi blander våre sikkerhetspolitiske interesser inn i bistandspolitikken, som et veldig viktig spørsmål. Jeg synes for eksempel det en unnskyld språk i jævla uting å drive og sammenblande returavtaler med bistandsprosjekter. Det vi fullstendig imot, så klart. Men det også en utfordring at vi ikke bringer utviklingspolitiske perspektiver inn i vår sikkerhetspolitikk. Det gjør at vi møter oss selv i døra på ganske spektakulært vis på en del områder. Og de to kanskje viktigste, det som jeg nevnte, våpeneksport. Der vi ikke synes å praktisere de veldig strenge retningslinjene vi skryter av hele tiden på en måte som i tråd med retningslinjenes hensikt i det hele tatt. Altså hvis du leser den checklista CIPRI laget i 2013 over kriteriene for å eksportere våpen til stater, og så fortsetter vi å selge det her materiellet til Tyrkia og Saudi-Arabia, så får ikke jeg det til å gå opp. Det andre punktet atomvåpen. For vi som land som avhengig av en velfungerende folkerett for å være trygge, og som avhengig av at humanitærretten står sterkt, kan ikke det ene øyeblikket si det, og så i neste øyeblikk stille oss på siden av FNs arbeid for å forby atomvåpen. Historien kommer til å dømme oss for å ha endt opp på feil side i den konflikten, og det vi nødt til å gjøre noe med etter stortingsvalget i høst. Tone Skogen, som går til deg etterpå. Regjeringens representant her, så må du nesten svare på det. Ja, jeg vil ikke la det henge i luften at liksom norsk likestilling og norsk innsats for likestilling står og faller med en konferanse. Det blir liksom litt for banalt. Og jeg håper ikke det noe tvil om at det et sted vi virkelig i foregangsland, så det nettopp på likestilling og det vi har gjort der. Og jeg nevnte at vi nå også har invitert inn av den nederlandske ministeren, fordi vi anses for å være et foregangsland. Men jeg håper dere alle har denne fantastiske meldingen. Jeg har ikke tid til å gå gjennom det her, men her står det en rekke gode resultater. 30 sekunder på å nevne. Norge en av de største giverne til UNFPAs kjernebidrag. 23 millioner kroner til tilgang. Kjære deg, dette kan alle lese hvis vi kan holde oss til. Men dere spør om resultatene, og dette jo noe av resultatene. Og hvis dette overgangen til egeninteresse, så må jeg si at det å sørge for at kvinner får tilgang til valgurnene, det at vi gjennom vår støtte til banksystemen har bidratt til at millioner av kvinner har fått adgang til jobb, fått jobbmuligheter for bedre rettigheter, at millioner av jenter og kvinner får tilgang til utdanning, får bedre helse. Altså hvis det egeninteresse, så har jeg problemer med å se det. Dette jo et fornuftig bidrag
til ikke minst å få Afrikas fattige ut av fattigdom til å bidra til utvikling. Vi har tatt til ordet for en konsentrasjon hvor vi sier både geografisk og tematisk må vi ha et større fokus. Så har vi singlet ut fem hovedområder. Det er utdanning, det er helse, det er klima og miljø, og det er jobbskaping, og det er det humanitære som dessverre har vi vært nødt til å bruke en økt innsats på. Vi har en langsiktighet i dette, og jeg opplevde gjennom vårens behandlinger i Stortinget at det var en bred enighet om hovedinnretningen, hovedsatsingene innenfor norsk utviklingspolitikk. Så kan vi alltid ha våre ulike syn på deler av dette, men det at det er en bred enighet om hovedinnretningen, det tror jeg kjempeviktig, for det er nemlig da også garantisten for at du får en langsiktighet i denne politikken. Og hvis noen mener at dette er liksom egeninteresse og ikke er et bidrag til å utvikle Afrika, så vil jeg gjerne høre hvilke andre og bedre forslag dere har som kan være bedre egnet. Da er jeg gjerne med på å diskutere det. Snorre pekte vel på noen, men nå går vi til Hilde Frafjord Johnsen. Det er ingen tvil om at egeninteressen har fått større plass i norsk bistand og norsk utviklingspolitikk de siste fire årene. Det er det absolutt ingen tvil om. Og det kan jeg dokumentere etterpå. Jeg har ikke alle papirene mine foran meg her, men det er sikkerhetspolitiske interesser som i mye større grad påvirker prioriteringene. Det er migrasjonsrelaterte interesser som påvirker prioriteringene. Og det at man rasler med sabelen når det gjelder å stille krav om returavtale som kondisjonalitet i forhold til bistand, det er ett eksempel på det. Og så har vi fått en sårbarhetsstrategi som inneholder veldig mye generelle ting, men sier i veldig liten grad hva er det man faktisk skal gjøre i landene som er berørt av terror og en sikkerhetspolitisk sammenheng fra Nord-Afrika over Midtøsten og til Afghanistan. Det er fortsatt helt uklart, og det har vært en av debattene som vi har hatt i Stortinget som nettopp berører dette med egeninteresse. Det andre elementet her det er at når man ikke har en utviklingsminister og en utenriksminister har ansvaret for feltet, så er klassisk utenrikspolitikk er å ta vare på norske interesser. Vi mener også at det skal være verdipolitikk, og man skal ta vare på globale fellesinteresser. Da. Men den tradisjonelle utenrikspolitikken er det. Og hvis en utenriksminister skal forvalte utviklingspolitikken, så kan det fort bli sånn, og det har det til dels blitt, nemlig at man bruker utviklingspolitikken som og bistanden som et utenrikspolitisk instrument. Og man blander sammen disse interessene, og derfor er det også en annen viktig grunn til at man får en utviklingsminister igjen, sånn at det er en som kjemper for det som er bistand og utviklingspolitikkens interesse, som er de fattiges interesser, ikke Norges interesser. Og det er to helt forskjellige ting. Da må vi runde av med det soleklare valgløftet om en utviklingsminister. Og da er det ett minutt, altså ett minutt på hver. Vi kan begynne på motsatt side denne gangen med Eivind Tredal. Ja, vi har vært innom mye viktig her, og vi støtter definitivt ideen om å få en ny utviklingsminister. Vi må slutte å, jeg synes en illustrerende bit av dagens utviklingspolitikk var da vi hadde en flyktningkrise for i høsten 2015, og man satte penger over fra blant annet. Man ville kutte i bistand og regnskogssatsing for å bruke penger på å ta imot flyktninger her hjemme. Det er en veldig kortsiktig tankegang. For oss så henger alt sammen, selvfølgelig. Vi er nødt til å ha en globalt solidarisk politikk, og det betyr at vi er nødt til å utvikle oss selv. Norge er ikke ferdig utviklet til et bærekraftig land, og vi har veldig mye vi er nødt til å lære selv før vi kan belære andre. Så jeg går til valg på at vi både skal styrke bistandspolitikken voldsomt, men også at vi i Norge skal slutte å påføre skade og bli et ekte foregangsland. Og det innebærer blant annet at vi skal lære oss å la olje ligge, og lære oss å forbruke mindre, og lære oss å reise og gjøre ting på miljøvennlige måter. Og vi må rett og slett se sammenhengen mellom den klimaavtrykket vi har, det økologiske fotavtrykket vi har for øvrig, og den hjelpen vi bistår med til andre. Ellers blir det bare symptombehandling. Hilde Frafjord. Tre poenger helt til slutt. Det første er at vi fikk gjennomslag for et veldig viktig forslag i Stortinget, nemlig at vi skal ha en reform om samstemthet. Det betyr at vi skal gjøre noe med dette fotavtrykket. Og det lover vi at det skal være en kjempehøy prioritet for oss.
Det andre at vi også har foreslått og fått også støtte I Stortinget for at vi må ha en handlingsplan for Norges oppfylling av bærekraftsmålene. Det trenger vi en stortingsmelding om, ikke bare en rapport som sendes til New York som en addendum til et statsbudsjett. Og grunnen til det at dette har også med fotavtrykk å gjøre, fordi vår støtte til andre lands oppfyllelse av bærekraftsmålene en ting, men Norge må også gjøre noe selv. Og skal det vi gjør henge sammen, så må vi levere I tillegg til at vi støtter andre til å gjøre det. Og det tredje reformplanene våre for det å gjøre bistand mer fattigdomsrettet og mer rettet mot det den skal gjøre, nemlig å stille opp for de som trenger det mest I verden, og da det de mest ekstremt fattige I sårbare stater og I de fattigste landene, og ivareta deres interesser pri nummer en for oss. Takk. Takk for en interessant debatt. For Senterpartiet handler bistandspolitikken om langsiktighet. Vi et parti som tuftet på det jordnære og på langsiktighet I alt vi gjør. Og forvalteransvaret som, som står sterkt hos oss slår også inn I bistandspolitikken. Vi ønsker en politikk som både de som jobber I bistandsorganisasjoner, som de landene som mottek bistand, kan ha trygghet på og forutsigelighet på. Derfor kan ikke vi gjøre som regjeringen gjorde I 2015 og kutte 66% på sivile samfunn over natta. Og vi må tenke ikke bare langsiktig, vi må tenke på FN sine bærekraftsmål. Vi skal støtte de fattigste av de fattige. Vi skal lære dem å bygge samfunn. Ja, vi ikke bygde ferdig I Norge, men vi har kompetanse på en del områder som kan hjelpe andre å bygge sine land. Og det vårt fokus. Mattryggleik, retten til vatten, retten til utdanning og helse, og med et likestillingsfokus. Vi ønsker oss en bistandsminister. Vi har saknet denne perioden her. Og vi kommer hvis vi kommer I regjering og sikrer at det blir en bistandsminister som skal jobbe med dette I neste periode. Takk. Anniken Huitfeldt. For det første så må vi alle være enige med 1%, så vi kan få en god diskusjon om bistandens innhold. Det har vært en ren forsvarskamp fra KrF og Venstre hvert eneste budsjett opp til 1%, og så har det vært hele diskusjonen. Men mine venner, det kommer til å bli økt press omkring bistandsdiskusjonen I årene som kommer. Hvorfor det? For mer av bistanden skal være der hvor verdens fattige I sårbare stater. Det kommer til å være flere prosjekter som ikke kommer til å gå sånn som vi ønsker. Flere av de erfaringene vi har fra Afghanistan. Og da må vi som elsker bistand, vi må stå opp på det. Og vi må få en diskusjon om bistandens innhold. Når vi ser at bistanden til fornybar energi kuttet såpass kraftig, så synes jeg det blir et vikarierende argument å si at her har det vært ting som ikke har funket helt. For da har vi ikke hatt en statsråd som har tatt tak I dette og sagt at vi trenger mer bistand knyttet til fornybar energi. Det trenger vi for å modernisere jordbruket, og vi trenger det for en mer klimavennlig verden. Så en egen bistandsminister vi enige om. Takk. Vi må få enighet om 1%-målet, og så trenger vi en minister som mer aktiv på den internasjonale arenaen. Takk. Jeg må løpe umiddelbart etterpå. Ta det ikke personlig. Vi har partitimen på torget, så bare kom etterpå. Tenk hvilken evne landet I Afrika sør for Sahara hadde hatt til å bygge egne samfunn, bygge opp egne demokratier og egen velferd, hvis ikke så ufattelige summer ble ranet fra dem og havnet I skatteparadis med urettferdige gruveavtaler, dysfunksjonelle skattesystemer og grov utbytting. Dette handler om en maktubalanse. Tenk at mer enn halvparten av verdens fattigste bor I mellominntektsland. Tenk det, hva slags maktubalanse det innebærer. Og tenk hva slags maktoverføring som må finnes sted reelt for å greie å løse menneskeskapte klimakrisa. Det tre ting som henger sammen, og det tre perspektiver som har ligget I skuffa siden de borgerlige tok over makten for 4 år siden. Og det jeg gleder meg mest til
innenfor det feltet her etter vi har vunnet valget, det å hente de perspektivene opp av skuffa igjen. Det ikke alt som har ligget i en skuff som skal fortsette å ligge der. Det blir herlig å være litt sånn 4-års-retro. Og så til slutt, det et av de feltene der penger teller. Vi skal bruke mer penger på utviklingspolitikk. Og der kommer vi alltid til å slå høyresiden, for å være litt vulgære. Tonskogen. Ja, takk. Altså, denne type diskusjoner alltid interessante, og jeg skulle ønske vi hadde hatt mer tid, for det enda flere temaer vi kanskje både burde og kunne ha vært innom. Så føler jeg nok at vi kanskje konstruerer litt sånn uenighet. Jeg tilbake til at jeg tror det viktig, og det håper jeg vi i hvert fall kan enes om, at det en generell politisk støtte i Stortinget til de brede linjene og hovedsatsingene i norsk utviklingspolitikk. For det viktig for landene der ute. Det viktig for vår evne til å ha en langsiktighet i vår innsats. Så tror jeg også vi skal vokte oss for at ikke vi blir liksom oss selv nok her hjemme. La oss ikke glemme at internasjonalt så diskuteres bærekraftig utvikling på tvers av politikkområder. Det tror jeg det klokt at også vi gjør. Så må vi ikke glemme at bistanden alene kan ikke løse de utfordringene verden står overfor. Følgelig, desto viktigere at vi i fellesskap diskuterer hvordan kan vi best mulig bruke bistanden som virkemiddel for å bidra til en bedre verden. Og la meg slutte med å si i denne diskusjonen om minister eller ikke, vi så heldige at vi har en drivende dyktig statsminister som en av to advokater for FNs bærekraftsmål utnevnt av FNs generalsekretær. Det fordi norsk politikk har tillit. Det fordi den legges merke til. Og dette har vi klart selv uten en egen minister. Takk. Takk. Ja. Tusen takk til alle som her og som engasjerer seg, og alle organisasjonene bak den store utviklingsdebatten. Og en særlig takk til Siri i Utviklingsfondet. Så kan alle, det bred enighet om mye, ta den enigheten og gjør utviklingspolitikken stor i valgkampen. Gjør den større, vis at solidaritet en norsk verdi det også. Takk.